Henning Olsen Is produserer cirka 15 000 kroner is I timen I deres iskremfabrikk. Kronisen 145 milliliter stor, og med det den største blant de norske kronisene. Men den ikke verdens største kjeksis. I 2011 tok Italia rekorden på verdens største kjeksis med en høyde på hele 2,81 meter. Denne rekorden vil nå Henning Olsen Is prøve å slå. For å få til det trengs det en rekke glupe mennesker med hver sin spesialitet. Trond Vøyen konditor hos Henning Olsen Is. Han har fått hovedansvaret for dette dristige rekordforsøket. Aller først må formen til kjeksen lages, og da må vi til IMS I Risør. God dag! Hyggelig! IMS produserer vanligvis vanntette dører til skip og offshore-bransjen. Så det ikke hver dag vi lager forma til verdens største iskremkjeks. Så det gleder vi oss veldig til. Ja, det blir veldig spennende. Et stykk datategning, noen kvadratmeter med stålplater og en kraftig laser det første som trengs på veien til verdens største kjeksis. Hvor tøff den laseren? Det liksom sånn I am your father laser, eller det hva? Ja, veldig nærme. Hvis du stikker fingeren under deg, så mister du de. Ja. Så det nesten like, ja. Skal vi bare sette I gang, eller? Ja, da setter vi I gang. Nå står du da ved kontrollpanelet og styrer hele dødsstjerna her. Hvis han så på høykant, så hadde det vel blitt et problem. Ja, det hadde blitt et problem. Ja, det helt råtøft å se på. Nå kjører altså laseren ut formene eller platene til de konene som vi skal ha for å sette opp I hverandre, så at vi kan få bakt kjeksen. Da tar vi altså og lager to sånne koner som det her. Setter den ene opp I den andre. Og så fyller vi da I mellomrommet her kjeksmasse og setter inn I en kjempegigantisk ovn hvor de da steker kjeksen. Og så fyller vi da den kjeksen med først med sjokolade på yttersiden, og så med is, og så med jordbær og hele suppa. Og til slutt så har vi en 3 meter svær is. Verdens største kronis. Det var dette du bestilte, var det ikke det? Det flatpakka, det IKEA-stil. Det neste som nå skjer at disse såkalte IKEA-platene skal ta form. Laseren har risset inn små streker langs siden på platene, som indikerer hvor platene må bøyes for å få den formen og størrelsen man ønsker. Og vips, så begynner det å ligne på, noe. Ja, da vet jeg akkurat hvordan Yuri Gagarin hadde det I Sputnik. Nå altså forma omtrent ferdig. Nå skal han videre til Nymo for å ferdigstilles. Før vi sender den til bakeren for å bake kjeks og for videre å få fylt den med is. Nymo I Grimstad, som til vanligvis bygger oljeplattformer, har fått ansvaret for å produsere en rekke spesialinnretninger som skal sørge for at isen både skal passe inn I ovnen hos bakeren, og ikke minst at hele kjeksisen skal kunne fraktes med helikopter. For det under det årlige The Tall Ships Races arrangementet I Kristiansand at isen skal avdukes. Her den jo fullstendig sammensatt. Med løftarrangement og sjakler og greier. Men det ikke det mest kompliserte du har lagd, regner jeg med? Nei, utfordrende nok. Det mange ting å ta hensyn til. Ja. Vi har aldri laget noe med kjeks eller vaffelrøret og ting som skal stekes. Ja, dette prosjektet blir fort litt uvanlig for de fleste. Men å sette verdensrekord har vel aldri vært lett. Så, da går vi ned I fabrikken. Det mange gjennomtenkte detaljer som må på plass for at alt skal klaffe. Ja, men dette ser jo bra ut. Og når dere får satt den sammen, så bakeren neste. Så, etter en del slamring, sveising og montering, formen klar for å fraktes til bakeren. Ok, jeg ja. Spent. Ja. Jeg måtte jo improvisere litt, så jeg måtte tilbake til gamle gryda og koke opp, eller varme opp da, smelte det. Det skal helst ikke koke dette her. Nei. Det vann, sirup og smør. Som jeg da har varmet opp, sånn at det smelter. Ja. Og så
får vi hive det bort i gryta her da. Ja. For at kronisen skal slå den tidligere verdensrekorden, må den bli over 2,81 meter høy. Jeg veldig spent her. Trond og gjengen på Henning Olsenis har satt seg som mål å få den over 3 meter høy. Det betyr at det trengs 1080 liter iskrem, 60 liter sjokolade, 40 liter jordbærsyltetøy og hele 110 kilo med kjeksmasse. Som du ser så er kanskje ikke dette sånn typisk kjeksmasse. Men vi måtte justere litt, for i og med den skal være så tjukk, så det er vanskelig å få den så porøs og sprø som en kjekse. Og da har vi valgt å ha i litt sirup for å gjøre den litt elastisk. Men smaken blir vel god? Ja, den skal være god. Ja, det er bra. Yes, da har vi fått lagd massen, og nå er det bare å begynne å fylle. Mellom formene er det plass til 110 liter med kjeksmasse. Men det kommer til å ta litt tid å fylle den. Men et par timer senere er kjeksmassen på plass. Formen rulles så pent og pyntelig inn i bakerens ovn. Ta på det ene siden. Ovnen settes på 100 grader, og der skal den stå i cirka 12 timer og godgjøre seg før hele herligheten fraktes til iskremfabrikken til Henning Olsenis. Yes, da har vi fått forma til Henning Olsen. Vi har allerede dekorert ytterforma med kronisdekor, men nå skal vi ta ut innerforma og se hvordan kjeksen ser ut. Så håper vi at det ikke er for store sprekker inn, for hvis det er for mye sprekker, så kan det hende at den kan falle fra hverandre når vi tar ut hele isen ifra forma. Og dessverre viser det seg at kjeksen er full av dype sprekker. Dette kan føre til at hele isen kollapser når den skal fylles med is. Men teamet satser på at sjokoladen, som skal fylles på innsiden av kjeksen, vil lime det hele sammen. ...60 liter med deilig melkesjokolade trengs for å dekke hele kjeksen på innsiden. Om dette blir solid nok, vil tiden vise. Men nå er det selve iskremen som står for tur. Nå er sjokoladen størkena inni, og vi begynner å fylle isen. Vi ser hvordan det ser ut oppi her. Der ja! Det er masse deilig softis. Ja, dette er kremjobben. 1080 liter med deilig softis må til for å fylle hele formen. Og mens Trond fyller på is, må han også passe på at det ikke blir noen hulrom inni fløteisen. Når det er gjort, må isen en tur innom fryselagret før toppen av kroneisformen monteres. Nå har vi fått på den øvre krona, og nå skal vi fylle resten av forma. Og den vil da stikke ca. 30-40 cm over på toppen der. Da kjører vi på. Første bøtte. Dette er da 20 liter is. Det monner ikke veldig mye. Nei, la oss ta regnestykket. En bøtte er lik 20 liter. En stykk verdens største kronis, 1080 liter. 1080 delt på 20 blir 54. Altså 54 bøtter med iskrem må til for å fylle hele isen. Så vet du det. Da er det laboratorieprøver for å sjekke at isen er i forhold til de standardene som Henning Olsen krever. Nå er mye gjort. Sjokoladen og det meste av isen er på plass, og isen er etter alle regler godkjent av laboratoriet. Så nå gjenstår det bare å få kronisen inn i fryseren, som holder minus 30 grader. Det blir en kald affære for teamet. Yes, da er vi i siste fase. Da skal vi lage den siste toppen som gjør at det blir verdensrekord. Og da er det bare å gå inn på frysen, også i minus 30, og fylle på det siste. Nå er rekorden der! Men vi gir oss ikke med det. Vi må ha litt mer.
holder ikke bare å ta rekorden, vi må banke den. Ifølge Trond og teamet har de nå slått verdensrekorden. 3,18! Men dette blir ikke offisielt før Guinness World Record har foretatt sine målinger, og det er mange kriterier som oppfylles. Søndag 26. juli er det dagen. Isen har stått 2 uker i fryseren, og teamet forbereder seg på besøk fra Guinness World Records. Da er klokka 7 om morgenen, og det er litt sånn grålysning her, og vi har begynt å komme på fabrikken og klare for å kle av hele isen. Dette er et kritisk punkt for rekordforsøket. Ytterformen, som har holdt kjeksen med all sjokoladen og isen på plass, må fjernes for at rekordforsøket skal bli godkjent. Nå skal vi få av nedre konen, da skal vi varme litt med denne her, og så skal vi ha et brekkjern hvor vi skal prøve å brekke av de nedre delene. Så vi har litt varme her. Dersom kjeksen sprekker opp, har alt arbeidet vært forgjeves. Men plutselig løsner formen fra kjeksen. Ja, det. Og teamet kan puste lettet ut. Dette er helt topp. Det var så planlagt. Klokka 9 nå, om en halvtime, så kommer en kar fra Guinness. Og han skal da sjekke at det er ekte iskrem og ekte kjeks og ekte sjokolade og alt er spiselig. Ja! Og selvfølgelig måle isen. Så er det klart for den offisielle målingen. Ennå vet man ikke om rekorden er i havn. Og resultatet er... Og med det godkjenner Guinness rekordforsøket, og Henning Olsen Is kan med stolthet si at de har produsert verdens største kjeksis. Det er kjempedeilig. Det var litt lavere enn jeg hadde trodd, men godt innenfor. Nå gjenstår det bare å servere isen. Med helikopter til over 10 000 mennesker. Records. Henning Olsen, Trond, it gives me great pleasure to award you this, the Guinness World Records title certificate for the world's largest, tallest ice cream cone. You are officially amazing. Congratulations. Thank you. Jeg mener det er verdens beste.